Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är odd, det är lager i hjärtat mitt. Sola skinner på folken, det blir odd, fan TV, Vetle, 5-0 tap bort mot Molde. Det var ikke det som var målet når dere satte kursen oppover ved midnatt i dag, vel? Nei, absolutt ikke. Nå er jeg heldigvis en av de to heldige som ikke har kjørt til Molde. Jeg var en av to som tok fly opp. Ok. Men likevel, det å sette seg på reise, bruke en dag på å reise opp til Molde og ta på 0-5, det er kjipt, men det er en del av fotballen det også. Hva er det som går gærent i dag? Alt? Sånn som i dag var jeg forsanger, så jeg står nesten like mye med ryggen til kampen som jeg ser i kampen, og akkurat da er jeg glad for det, men jeg vet ikke hva som går galt. Jeg har sett litt både han treneren til Molde sa jo det at det, sånn, statistikkmessig, i hvert fall første gang, så var det bare at Molde var dødelig effektiv på de sjansene de fikk. Kampbildet der sa de jugde litt i forhold til stillingen, men i andre gang så merket jeg at det var ingenting som stemte. Nei. Det er tøft å møte Molde på Røkkeløkka. Det er jo et lag der folk sjeldent vinner. Og når det da ligger under 0-3 til pause, det blir 0-4, det blir 0-5, så er det, da er det hardt å snu kjæringa også. 0-5 kan vel ikke kalles et hederlig tap likevel. Det er vel på grensa til at det er småflaut, som et par av de andre gutta har vært inne på. Ja, men jeg vil heller tape 0-5 og tape skikkelig enn å tape en jevnt kamp 0-1. For det er greit å først tape, så kan du gjøre det med stil, i stedet for å tape og være pist etter kampen og tenke på, fy faen, hadde vi tatt den, så hadde vi i hvert fall tatt ett poeng. Da er det nesten bedre å tape enn så det synger etter. Ja, og det er jo litt fordi Odd byr opp til dans også. De prøver å angripe, og de legger seg ikke bakpå og håper på ett poeng heller. De går for seieren. Ja, vi kunne spilt antifotball og vært dritt kjedelige, men det er jo et lag som ikke gjør det. Vi byr opp til dans og taper denne dansen her sånn, men det øker jo også fra tribunen da, interessen. Det er jo dritt kjedelig å se på et kollektivlag som Rosenborg holdt på mot Odd i andre gang på Skagerrak Arena. Altså, det er så kjedelig å se på at det da hadde blitt flau. Da er det bedre å prøve å spille fotball og ikke få det til, enn å ikke spille fotball og få det halvveis til. Mm. 6 dager igjen til neste kamp. Reiser i kjæringa igjen mot Viking. Hva er feelingen? Feelingen er faktisk god. Vi har vist at det begynte å vise nå at ingen reiser igjen fra Falken med 3 poeng, og det må vi stå for. Og det får vi satse på at gutta også forstår mot Viking, og jeg tror at de er revansjesugende. Jeg har fått en melding fra Sandre Rossbakk, og jeg tror at gruppa er tent på at de skal snu kjæringa mot Viking, og det håper på kalasseier mot Viking. Mm. Kan du fly ned nå, eller? Nei, jeg flyr ned først i morgen formiddag. Så vi er heldige og skal se EM-finalen i, jeg vet ikke hvor mye, se bakom fantastiske omgivelser. Det er fint oppi der. Ja, det er fint oppi der. Ja, det er, de har en upåklagelig utsikt. Ja. Det er som ja, det er Norge på sitt beste vi ser utover bak her. Så vi ser EM-finalen nå, og så satser vi på litt god stemning. Det er i hvert fall god stemning mellom Odd og Molde-supporterne her nå. Påspondert litt bedre å drikke, og takk for kampen. Og så satser vi på at den godfølelsen drar seg videre inn til Falken, og så tar vi alle 3 poenger mot Viking. Det er sånn det skal være, vet du. Jep, god tur ned i morgen, Vetle, så snakkes vi. Takk, takk. Ha det. Ha det bra.